Stortingsmeldingen om spesialundervisning er en svært viktig melding fordi den angår over 50 000 elever i grunnskolen, i tillegg til et stort antall yngre og eldre mennesker med ulik grad av spesialpedagogiske hjelpebehov. Jeg vil takke saksordfører for samarbeidet og for en god redegjørelse for den delinnstillingen som vi i dag har til behandling. Men målet om et likeverdig opplæringstilbud pålegger samfunnet en stor forpliktelse til å sørge for at elever med ulike former for spesialpedagogiske hjelpebehov kan sikres kvalifisert hjelp. Kapittel 6 omhandler i første rekke innhold og organisering av det statlige spesialpedagogiske støttesystemet Statped, som Høyre vil karakterisere som den kompetansemessige ryggraden for norsk spesialundervisning. Det betyr ikke at Statped alene kan gjøre jobben i forhold til alle som trenger spesialpedagogisk oppfølging i det daglige, men det er her PP-tjenesten og kommunene skal henvende seg når deres kompetanse kommer til kort. Høyre vil sterkt understreke sammenhengen mellom kvalitativ god spesialundervisning og kompetansebygging i alle ledd, hos Statped, hos PP-tjenesten og hos læreren på den enkelte skole. Dette er en forutsetning for å kunne gi kvalifisert hjelp til de mange som har rett til og trenger sånn oppfølging for å kunne få et best mulig utbytte av opplæringen. Mange og sammensatte hjelpebehov stiller krav til betydelig spisskompetanse i det statlige spesialpedagogiske støtteapparatet. Dette er et ansvar departementet må ta på særlig alvor, fordi det handler om Statpeds evne til å yte riktig og nødvendig støtte til PP-tjenesten og til oppfølging av enkeltbrukere. Samtidig er det av stor betydning at det legges til rette for en opprusting av PP-tjenesten. Høyre mener det er en grunnforutsetning for å få til en fornuftig arbeidsdeling der PP-tjenesten settes i stand til å være skolenær og til å ivareta de mest vanlige typer lærevansker. Det er i hovedsak bred enighet om den foreslåtte strukturen om regionalisering av Statped. Høyre støtter også satsingen på flerfaglighet, fordi dette betyr at mennesker med sammensatte hjelpebehov i større grad kan få den hjelpen de trenger ved å henvende seg ett sted. Men likevel, på 2 punkter skiller imidlertid opposisjonen og regjeringspartiene lag. Det gjelder for det første antall Statped-regioner, der regjeringspartiene følger regjeringens forslag om å regionalisere Statped etter modell av de 4 regionale helseforetakene. Høyre er opptatt av å sikre kommunene på Sør- og Østlandet best mulig tilgang til Statped regionalt, og mener derfor det er riktig å splitte den foreslåtte Statped-regionen Sør-Øst i 2 regioner, Statped Sør og Statped Øst. Sørlandet har i dag et etablert Statped-miljø i Kristiansand, som det kan bygges videre på for å sikre den flerfagligheten regionaliseringen legger opp til. Et annet uenighetstema i saken er nedleggelse av de statlige grunnskolene for hørselshemmede. Få saker har skapt et så stort engasjement som regjeringens forslag om å nedlegge de statlige grunnskolene for døve. Høyre har stor forståelse for den bekymring hørselshemmedes og døves organisasjoner og mange foreldre har for at døve barn skal få et dårligere tilbud i fremtiden. Høyre støtter tanken om at kommuner som ønsker det og har forutsetninger for det, skal legge til rette for at døve barn får opplæring i hjemkommunen eller i samarbeid med nabokommuner. Høyre er også fornøyd med den foreliggende intensjonsavtalen mellom staten og Bergen kommune, men vil påpeke at kvaliteten på det kommunale skoletilbudet i stor grad hviler på den kompetansen som ligger hos Statped Vest. Men det er et faktum at tilgangen på spesialpedagogisk kompetanse er en knapphetsfaktor i Norge, og Høyre står derfor sammen med de øvrige opposisjonspartiene om et forslag der regjeringen inntil videre bes å unngå nedleggelse av statlige grunnskoler på hørselsfeltet, for nettopp å kunne sikre og opprettholde et kvalitativt godt opplæringstilbud til barn og unge, uavhengig av bosted. Høyre er opptatt av at vi ikke må kaste ut barnet med badevannet. Vi kan ikke tillates i dag å legge ned statlige grunnskoler for døve når vi ikke vet om barnas hjemkommuner vil være i stand til å gi et minst like godt tilbud som det de statlige grunnskolene er i stand til å gi. Det er ikke i dag sannsynliggjort at det skal kunne skje. Omfanget av spesialundervisning er betydelig i antall personer som har rett til sånn opplæring, og i ressursbruk. Høyre mener derfor det er viktig å øke forskningsinnsatsen på dette feltet for å kunne sikre kvalitet og videreutvikle det spesialpedagogiske hjelpetilbudet i takt med brukernes behov.